Ja, tenk en litt lenger opp. Skal jeg bare få vise. Let's see. Hvis jeg satt meg her nå, så blir jo mine lår stående relativt vandret. Og skal jeg få til å sikte fremover her nå, så blir det forferdelig. Ser jeg hvordan bratt armvinkel på underarmen min her. Det er ikke så godt å sitte i den stillingen her og få til noe særlig avslappet og balansert skjutestilling. Det er, når jeg setter liksom det her, jeg vil sammenligne litt sideveis, så det er viktig å finne, liksom få balansen i mellom de områdene som ræva som du sitter på, og føtten som står her på, slik at du balanserer stillingen godt, og det er like som du sykler. Du vil ikke sitte og sykle og så henge ut på ene siden for sykkel, det gjør du heller ikke når du skyter. Prøv å få balanse slik at du kjenner det, at våpenet balanserer godt, og at det er enkelt å sikte dit på blinken du skal sikte på. Dette blir anstrengende, og jeg kommer ikke til å skyte særlig godt liksom det her. Helt sikkert. Hvis jeg nå tenker å sette meg ned hit i stedet for, og så finner jeg et litt lågere anlegg, så ser jeg at nå fikk jeg litt mer vinkel på lårene mine. Og nå får jeg jo holde litt lenger frem på våpenet, og jeg får litt mer avslappet posisjonen på venstre armen min. Fremdeles er det slik at de ser at venstre armen min kommer inn fra venstre side på våpenet, og høyre rimeligvis fra andre siden. Og det er likanske på liggende at det er viktig for å få sidestabilitet, så ikke våpenet blir liggende og pendler frem og tilbake. Så det er lurt å sjekke ut, altså hva skal du skytte settene, finn ut omtrent hva hugde de som passer for dere å sete på. For en, for en lang person, så har sikkert dette vært helt ideelt. Jeg har korte føt og korte hend, og da er kubben alt for høy opp med. De fleste av disse stolsekkene blir for høye for folk, ja. Og da må de opp på tå for å få skikkelig anlegg på kneet, og da begynner de med en gang å skjelve. Da begynner å riste i føtten, ja. Det funker. Så pass på, avslappet, og det som oppleves som at det er god balanse i stillingen, at det er enkelt å sette slik. Du må bruke et minimum til muskler for å holde våpenet. Det er gunstig. Så ser dere at beina hans peker litt til høyre for skytteretningen. Det er det så det er på liggende, så at kroppen min lå på skrå i forhold til skytteretningen. Og da det gir seg, hvis de legger dere ned på en måte inn, som jeg viste i sted, så gir vinkelen seg selv. Hvis jeg nå setter meg ned her nå da, og så skal jeg skytte på denne blinken som står bort på møyen der, så hva gjør jeg da? Er det noe forslag? Skal jeg, hvis jeg gjør dette her nå, du ødelegger skyttestillingen min, for nå er ikke balanse lenger. Snur hele kroppen. Du gjør liksom dette her, nå er det litt rann etter på kanten akkurat her. Må du snur hele kroppen, så har jeg samme skyttestilling, men jeg har flyttet hele kroppen, slik at nå er null posisjon i skyttestillingen min imot den skiva bort på der. Så jeg legger foten utover deg. Ta den litt mer slik. Likkans her da, så er du leddingen din står på skrå liksom da. Da får du ikke, når du får vekt på den, så vil den gå utover. Ja, det er det. Ja. Hvis du gjør slik så ta. Ja, du må få den litt med her. Og så, det som er viktig er at du skal fortsatt ha den rette linja derifra dit med olboen kunni. Hvis nå ser du, nå kommer olboen på, trekker jeg rett linja her nå. Ja. Olboen på utsida, da legger du liksom og svikter ned av den. Du kan, hvis du gjør, så legger den litt i. Til vommen, eller? Ja. Så prøv å få... Det kan hende at vi så... Så tek tårene der litt.